for skolebytte, det er 13.39. Bøyenenga ungdomsskole rett ved Bøyen Hageby. Basketbane, skøytebane, kjøpe brus på Deli. Knø i nakken når jeg tar en snapp fra bakken. Bøyenenga, stedet mitt. 13.39, det er livet mitt. Bøyenenga, stedet mitt. 13.39, det er livet mitt. TikTok, YouTube, Snap og Insta, kidsa bruker mobil. 2.40 er bussen min, hold deg unna appen min. Gutta går i fotballdrakt, gjørelsa sminker fjeset hardt. Pappa pakka baggen, så nå stikker vi på skolen. Matte, norsk og samfunnsfag, vi legger bort mobilen. Siri, Mari, Tore, Nico, Ida, Torger, Ingvild. Det er gjengen som vi nå skal takke, si farvel til. Tid for skolebytte, det er 13.39. Bøyenenga ungdomsskole, rett ved Bøyen Hageby. Basketbane, skøytebane, kjøpe brus på Deli. Snø i nakken når jeg tar en snap fra bakken. Bøyenenga, stedet mitt. 13.39, det er livet mitt. Bøyenenga, stedet mitt. 13.39, det er livet mitt. Bruker cash på shopping, sipper ofte på en smoothie. Dove vann og jordbru, bader langrenn, henger ute. Drikker kun kald monster, fuck jeg, ha det med på skolen. Digger fortsatt mackeren, alle møtes for en happy meal. Mamma pakka baggen, så nå stikker vi på skolen. Matte, norsk og samfunnsfag, vi legger bort mobilen. Siri, Mari, Tore, Nico, Ida, Torger, Ingvild. Det er gjengen som vi nå skal takke, si farvel til. Tid for skolebytte, det er 13.39. Bøyenenga ungdomsskole, rett ved Bøyen Hageby. Fucker ikke med noen, vi står sammen her på skuet, gir deg tre klapp på skulderen, masse lykke til på veien. Bøyenenga, stedet mitt. 13.39, det er livet mitt. Bøyenenga, stedet mitt. 13.39, det er livet mitt. Ha ha ha!